Hei hei, i denne videoen skal vi se hvordan vi klipper sammen flere tagninger av samme musikkstykke til en perfekt versjon med programmet Ableton Live. Vi starter med å lage et nytt prosjekt ved å velge File og New Live Set. Et prosjekt kalles Live Set her i Ableton Live. Klik. Så skjuler vi de seksjonene vi ikke har bruk for når vi skal redigere lyd. For eksempel browser-seksjonen skjuler vi med den knappen her. Og vi kan også skjule help-seksjonen som vi finner her med krysset der. Så velger vi arrangement view med den knappen her. Slik at vinduet ligner litt mer på en, hva skal man si, vanlig digital audio workstation eller DAW, hvor vi har spor liggende den horisontale veien her. Her har vi nå et spor som heter MIDI 1, et som heter 2 MIDI, og et som heter 3 Audio, altså et lydspor. Ja, vi skjuler denne browseren igjen. Sånn. La oss nå sette inn eller importere de lydfilene vi skal klippe sammen. De har jeg gjort klar her. Da laster de dem her. Klikke i den mappa de ligger, trykke på Ctrl-A, slik at alle de tre lydfilene blir valgt, og så holder jeg ned kontrolltasten, mens jeg drar og slipper lydfilen i Ableton Live-vinduet. Når jeg holder ned kontrolltasten, vil lydfilen bli plassert på hvert sitt lydspor. Hvis jeg ikke holder ned kontrolltasten, vil de tre lydfilen har den på samme lydspor etter hverandre. Så hold ned kontrolltasten når du importerer. Og så slipper vi mustasten før vi slipper kontrolltasten. Slik, her har vi våre tre lydspor nå. Våre tre lydopptak. Øverst i vinduet her, jeg kan rulle oppover i vinduet med denne rullefeltet her. Eller hvis du er så heldig å ha en mus til kompilatormaskinen med hjul på, så kan du rulle opp på det sånn. Øverst her nå så har jeg to midispor. Dem trenger jeg ikke. Klikker på titelen på midisporet her, og så sletter jeg med delete-tasten. Gjør det samme her. Nå er den valgt. Den har lys bakgrunn. Det sporet. Sletter med delete-tasten. Så nå har jeg tre lydspor med mine tre tagninger på. Jeg vil flytte dem til starten av prosjektet mitt, så jeg trykker på Ctrl-A for å velge alle objektene. Først klikker jeg i bakgrunnen, så trykker jeg Ctrl-A. Og så klikker jeg på titellinja på en av lydklippene, og drar dem alle sammen til starten av prosjektet. Jeg vil ha et tomt lydspor helt øverst her nå, hvor jeg samler alle de forskjellige klippene. Og jeg lager et nytt lydspor ved å velge Create og Insert Audio Track. Nå dukket det opp under det sporet der, så jeg bare tar tak i det her, og så drar jeg det øverst. Sånn. La oss også gi sporene litt mer beskrivende navn. La oss gi det sporet her navnet Tagning 1, siden det er Tagning 1 som ligger på det sporet. Kan høyreklikke eller kontrollklikke på sporet og velge Rename. Så skriver jeg Tagning 1. Så gjør jeg det samme her. Høyreklikke på sporet, eller som du ser her, bak Rename så står det Ctrl-R. Det betyr at jeg kan bruke snarveien Ctrl og tasten R. Og skriv navnet. Tagning 5 skal det være. Og så avslutter jeg skrivingen med Enter-tasten. Og likens på det sporet her, Ctrl-R for å gi nytt navn, tagning 7, og Enter. Nå har jeg de her tre tagningene mine nedover her. Den nederste biten her, nederste seksjonen i vinduet her, trenger jeg kanskje heller ikke. Så jeg kan ta tak i den der, og så skyve ned sånn. Så jeg ser bare lydsporene mine i vinduet. Skal vi se, da har vi gitt dem et navn. I utgangspunktet så gjør Ableton noe vi kaller warping med lydfilen som vi setter inn.
Med warping så mener vi at den endrer lydklippets tempo for å tilpasse tempoet til prosjektets metronom. Prosjektets metronom, eller tempo, står her. Det gir ingen mening i vår sammenheng, siden musikken ikke er spilt metronomen. Derfor så er det viktig at vi skrur av det her warpinga, som er standardsettinga i Ableton Live. Det er gode grunner for det. Hvis du bruker Ableton Live til Live Electronics og kaster inn lydfiler og skal få dem til å passe til tempo, men i vår sammenheng er det ikke praktisk. For å skru av warp så dobbeltklikker jeg på lydklippets detaljlinje. Da får jeg opp noen innstillinger her, blant annet warp. Slår av warp slik at knappen er grå, og så gjør jeg det samme for de to neste klippene altså. Dobbeltklikker på detaljlinja og deaktiverer warp her. Og det samme for det tredje og siste klippet. Dobbeltklikker på detaljlinja, deaktiverer warp. Du kan deaktivere warp slik at det ikke er standardsettinga. Det gjør du ved å gå på options, her sånn, og velge preferences. Jeg tror i OS X så finner du preferences på Apple-menyen. Så velger du den seksjonen som heter Record, Warp og Launch. Og så, i stedet for Auto her, så velger du Unwarped One Shot. Og så deaktiverer du warping for lange lydklipp eller lange samples. Hvis du velger den settingen her, så vil ikke warp komme på som standardsetting når du importerer nye lydklipp. Det var litt om warp. Da har vi skrudd av det. La oss nå redigere. Og da bør vi ta en titt i klippelista. Her er klippelista vi har laget på bakgrunn av tagningslista vi så flittig laget når vi spilte inn musikken. Og denne klippelista viser oss at fra og med starten så skal vi bruke tagning 5. Vi skal bruke tagning 5 helt til og med takt 13. For på starten av takt 14 så skal vi skifte til tagning 1 her. Vi går fra tagning 5 til tagning 1 akkurat på starten av takt 14. Så la oss begynne med å klippe ut den biten vi trenger av tagning 5 her da. Da setter jeg sporet med tagning 5 på i solo. Her sånn, slik at alle de øvrige sporene dempes, og jeg kun hører det sporet. Så klikker jeg på starten av lydobjektet her, og starter avspillingen med mellomromstassen. Og så må jeg rett og slett lytte meg fram til hvor takt 14 starter. Der altså skal avslutte klippet. Tell takte, eventuelt følge med på noten. Da er vi her. Og nå kommer vi til takt 14. Der! Nå stopper avspillingen med mellomromstassen. Her skal vi klippe. Men for at jeg skal klippe nøyaktig, så må vi zoome inn. Det gjør jeg med plusstasten. Zoome inn. Oi, der forsvant markøren ut av bildet. Da zoomer jeg ut. Ut igjen med minustasten. Jeg vil gjerne beholde det her i bildet, så jeg husker på hvor jeg var hen. Det kan jeg gjøre her, oppe her sånn, ved å velge hvilket utsnitt jeg skal se når jeg har zoomet inn. Plassere denne markøren nå midt i bildet, og så zoomer jeg videre inn med plusstasten. Her, en eller annen plass, er starten på 14. takt. La oss gå litt tilbake, klikke der, og høre en gang til. En gang til. Di-di-di-di, her er starten på takt 14. Jeg må zoome inn også i vertikal retning. Det gjør jeg her ved å ta tak i sporets nedre del, og skyve ned. Da ser jeg bølgeformen som viser meg endring i lydnivå over tid, mye bedre. Her er eneren i takt 14. Og jeg skal klippe akkurat foran ansatsen. La oss høre. Ansatsen starter her. Her. Så en pianoansats er egentlig en kjapp crescendo som vi kan se her.
Her er toppen. Her er starten på ansatsen. Det er forskjell på det. Så jeg klikker der og zoomer litt mer inn. Slik. Så ser vi at her har akkorden tonen etablert seg, men her starter ansatsen altså. Så det her er så klippet. Som du ser nå, når jeg klikker, så hopper markøren mellom de her rutenettet, i det her rutenettet. Det gjør den fordi det er aktivert en grid, et rutenett. Det er svært nyttig å bruke denne griden hvis du redigerer musikk som er spilt inn på metronomen, fordi griden, eller rutenettet, er en eller annen noteverdi i forhold til metronomen, altså en underdeling av pulsen. Men i vårt tilfelle så er ikke musikken spilt på metronomen, og da er griden i verste fall håpløs, ubrukelig, fordi jeg får ikke klippet akkurat der jeg vil. Så den må jeg skru av. Det gjør jeg for eksempel ved å gå på options og fjerne haka til venstre for snap to grid. Kan også bruke snarveien Ctrl 4. Sånn. Nå kan jeg plassere denne markøren nøyaktig der jeg vil. Nå setter jeg den der. Og så skal jeg splitte tagning 5 akkurat der. Det gjør jeg med snarveien Ctrl E. Som du ser her nå, så er objektet splittet. Du ser det på tittellinja her, at den er delt. Et kutt der. Ok. Da zoomer jeg ut igjen ved å holde ned minustasten. Eller bindestrek, vil kanskje noen kalle den. Og så ruller jeg opp her sånn, så jeg kan se det øverste sporet. Og nå skal jeg kopiere det utklippet jeg gjorde til det øverste sporet. For å kopiere det, så holder jeg ned kontroll mens jeg flytter. Hadde jeg ikke holdt ned kontroll nå, så hadde jeg flyttet klippet, men jeg ønsker å beholde klippet på den opprinnelige plassen, og så lage en kopi på øverste sporet. Øverste sporet her, det kan jeg godt kalle redigering. Redigering, sånn. Der samler alle mine klipp. Så ser jeg at i klipplista, fra med takt 14, så skal jeg bruke tagning 1. Ok? Da må jeg gjøre det samme her. Sett sporet med tagning 1 i solo, slik at jeg kunne høre det, og så må jeg lytte meg fram. Klikke en eller annen plass ute i tagning 1, og starte avspillinga med mellomromstassen. Der sånn. Her sånn er starten på takt 14. Zoomer inn med plusstasten. Går her og gjør sporet litt høyere, så det er lettere å se anslaget. Klikker litt før der jeg stoppet, og starter avspillingen. Der er starten på takt 14. Så jeg plasserer markøren der. Ved å klikke, og så splitter jeg med Ctrl E. Og så zoomer jeg ut med å holde minustasten. Og så tar jeg det klippet her som jeg har klippet ut nå, og kopierer opp med å holde Ctrl og flytte opp. Slik. Nå har jeg tatt ut de to bitene jeg skal bruke. Nå må jeg finjustere de her klippene for å få til overgangen. Da zoomer jeg inn akkurat på overgangen her ved å klikke på overgangen, og så bruk plusstassen på zoom inn. Hvis jeg la oss høre på slutten av det første klippet. Husk på at jeg må, nå står tagningen, eller sporet tagningen i solo. Vi skru av, og så setter vi øverste spor. Der jeg har plassert klippene mine i solo, slik at jeg kun hører det sporet. Ok, en gang til. Klikke her for å høre det fra. Og starte avspillingen med mellomromstast. Ja, det ble litt kort. Vi zoomer ut igjen med minustasten. Bruker feltet her til å gå litt tilbake. Og så hører vi herfra. Ja. Den er grei. La oss høre på inngangen på neste klipp. Var det riktig, tror jeg? Zoomer litt inn her, og så hører vi.
det som det er sånn dobbelt anslag. La oss justere litt her. Sånn. Der. Det ble bedre. Ok, da tar vi tak i titellinja på det klippet og legg det kant i kant helt inntil klippet foran. Zoomer vi litt ut med minustasten. Gå litt tilbake her. Klikke et stykke før klippet vårt. Og starte med mellomtasten og lytte nøye for å høre om klippet fungerer. Den er grei for så vidt. Husk på nå at det kan nesten være en fordel å ikke se på skjermbildet når du lytter. Fordi da blir du veldig klar over hvor klippet er. Det er det kanskje uansett, men bruk ørene når du vurderer. Lytt på det. Ikke innbilde deg til å høre noe, men lytt og bruk ørene for å bestemme om det er bra eller ikke. Hvis klippet er vanskelig, overgangen er vanskelig å få på plass, så kan vi bruke en crossfade. Da klikker jeg her og zoomer inn med plusstasten. Det var kanskje litt mye. Og så klikker jeg hold og markerer det området hvor jeg skal ha en crossfade. En crossfade er en kjapp uttoning av det første klippet, samtidig med at jeg gjør en tilsvarende inntoning av det andre klippet. Så når jeg har markert at jeg skal crossfade, og så høyreklikke, eller kontrollklikke på det markerte området, og velge Create Crossfade. Jeg får en sånn crossfade. Vi skal ha en svært kort crossfade. Ned mot 5 millisekunder. Så jeg tar tak i det punktet på starten av crossfaden, og justerer selve lengden på crossfaden. Den skal være svært kort. Hvis den blir for lang, så vil du høre en tone som tones ut, samtidig med at en annen tones inn, altså to toner samtidig. Da bryter vi illusionen av at det her er en pianist som sitter og spiller. Det vil vi ikke. Så crossfades skal være svært kort. Ja, det var en kjapp innføring i lydredigering med Ableton Live. Lykke til!